bineshereje kandi bingora byose ndabimuremeka na wundi yancunguye atari umukiza niwe mahoro yacu iyava akagera yo muri ubu bugingo buno mu buzoza Emmanueli Kristo n'izina riryoshe ritamirana hose rirusha imibavu. Urakoze manugira neza, urakoze mana yakamana ugororose, urakoze data twese byagiye mu ijuru. Turagukengurukiye cyane mwe mana yacu nuko abanye natwe ikibazo kizima kuko guhimbaza no kugutazira data wera shimwa ko imaze gukoreka byose mana yacu turakwinginze utweme tukareke uyu mwanya muda twinjiye mu mwanya twinjiye muri cya gihe cyiza cyo kuza kunywa amazi no kurya umutima w'ubugingo ku buntu data turakwinginze rero uzanyene wikore mu mitima yacu uza Kristo yasanje kuko ni wowe ijambo kaze utwigaburire kaze ni umupastori mwiza kaze ni umwigisha mwiza mwana kaze ni umujyanama mwiza mwana kaze ni umuhanuzi mwiza mwana data turaguhaye kaze twese muno nushengero mana ijuru n'abari barakurikira bose mara kubirongo mana turaguhaye kaze muri bo kugira ngo mutanga ijambo ryawe tugiye kujya umwanya data rigira ikimaze muri twese kugira ngo igihe cyiza turimo cy'amasengesho w'amana data tukivemo tuzokivemo twongejwe inkomezi zimwe data wera dukuvuyeko data urakoze mana yacu ukuzuze kandi kubidukorera data turakwinginze ndagutagame mana ntabwo ari twebwe tuboneka cyubara ariko bwirukire wonyine ubonekane muri twebwe data kandi uzokoze nimwinzira ryawe tukuzeka cyuba tuvuga tuti amen amen Yesu wacu nashimwe cyane ndabaramukije mu nzira y'umwami wacu Yesu Kristo amen ndabaye ikaze mu cyubahiro cy'Imana amen kugira ngo tufungure ubutumwa bwo kuba nk'ubu twasenze amen ndabona gushimana mu ijuru naho turi muri kino gihe cya coronavirus yuko Imana yatwemerera tukabasha gushika mu ngoro yayo bene data ni iby'igiciro cyane kuko duhimbaza Imana turi mu ngoro y'Imana ntabwo isa nabyo ubuntu bw'Imana bukomeye cyane bene data amen nizera nakekeranye ko Imana mu gihe aho ibyagiye mu ijuru Imana guhimbaza ko abana bari gutangira ko abana bayo ikabona imitima ukuntu yugurutse kuyishima Imana mu ijuru ni Imana inezerwa cyane ibyo byose ngo wishima abayikunda bayishima kandi ngo ibyagiye mu mashimwe y'abana bawe uko twashimye uko mwashimye bene data ndetse n'abari ku mirongo bakurikiranye bashima bene data umutima w'Imana unezerewe kuko Imana si umuntu wayirengagiza amen icyo kintu cyose ukora kuva Imana ukuntu uhimbaza kubw'Imana ukuntu wumva uri kura umutima umenetse ukumva hari kurokoneza kwibuka imbabazi z'Imana kuri wewe Guds miskunn for deg. Yesu ashimwe cyane Og Jesus være takket og æret. amen Amen. ndagwikazira mu cyubahiro cy'Imana Amen. dukuri mwene data wumve ko uri wawe Min søsken må du kjenne at du er kandi koko kuri hjemme, wawe og at du er virkelig hjemme. amen Amen. kaze dusange ubwiza bw'Imana biranejeje cyane birashimishije Velkommen så vi kan Amen. dele Guds ære. Det virkelig er stor glede.
kubona tuzuye kuza gushitsa icyariro cy'Imana För att vi ska kunna komma och Mungu förklara wetu Herrens mmoja. bud, akkurat som de Amen. gett oss. Amen. amen Amen. turi ku munsi ugira gatandatu dutanga amasengesho Vi är den sjätte dagen av bön och fasting och vi startar till din bön. nizera yuko bikoragana neza Och jag tror att det går bra. amen Amen. kuko z'Imana ni Imana ishoboza För det är Guds vän och det är Gud som kubwa styrker. ab'inyama ntibyo tworohera Vi av kroppen har det amen inte klart ariko för kuko sig. Imana yavuze Men för det Gud har talat iradushigikira så stöttar han oss. amen Amen. turabikora ikabana natwe Vi gör det och han är med oss. kandi by'ukuri tuzovamo twuzuye Och ubwiza bwiza sannolikt kommer att gå ut ur det när vi har fyllt Herrens Amen. härlighet. Amen. ko ni ikintu cyiza cyane kandi För kikizima det är nog väldigt gott och något som umwami är wacu yesu viktigt. kristo nawe nyine ubwiwe Som vår Herre Jesus Kristus amen säljer. ari imana När han är Herre, atacyaha akora han har icke syndat. amen ariko Amen. kuko yari yagiye kurangura misiyo Men yiwe imana fordi han kom datamutumye för att fullföra Amen. missionen som faren hade sänt oss yatenda att göra. kutwereka ibyo dukwiriye gukora Han måste visa oss vad vi må göra nk'ishengero ry'imana som Guds menighet. amen Amen. kuko niwe nzira n'ukuri kandi yo Fordi det är han som har vägen, sannhet amen och livet. kuko Amen. ntituzoca ku ruhande rwe ngo Fordi vi tumushikire kan inte gå på en annan sida för att nå fram till honom. Men vi må gå genom hans väg för att nå fram till honom. Amen. För att vi ska kunna se iyo honom. zirashimwe cyane Prisaren vår rero Jesus imana för rero det. ihezagire abo yashoboje Må bose Gud välsigne alla som har klarat och det. nawe bakiri kandiga nawe Och den som fortsatt slåss, bara ta det steg och göra Amen. det. kuko Amen. uko uzogira intambwe ukabikora Måten du tar det steg och gör imana det niko med på uzobona det. kugira neza kw'imana mu gihugu Guds vän, du kommer att se Guds godhet i Amen. ditt liv. abamaze Amen. kubyitozamo De som har lärt nibaza sig ko i yuko det, mwabibonye att han går att göra kandi sant impamvu yo gusenga och twisonzeye grunden till att be och fasta. amen iyi Amen. mubiri turawugabura minsi yose nka gatatu Den umunsi cyangwa kroppen, vi matar den vardag till och med 3 gånger eller mer än det per dag. umubiri wacu ukaza ukabyibuha Och så ukazakomera vi fighter i kroppen ukavuga och vi neza blir starka och vi har det amen gott. Amen. uko umubiri wacu ugubwa neza uko umubiri Vår wacu kropp har ubyibuha det bra och vi blir tudafite virare. umwanya Hvis w'amasengesho ikke vi får tid muri til mwebwe nawe bønne, turonda i ånden så slankes vi. yesu arahabwa icyubahiro Tack för ariko Jesus. iyo tufashe uwo mubiri nawe tukawucisha Men när bugufi vi tar en tid till att utmjuka den kroppen tukagabura då, wa wundi w'imbere och så matar vi den Amen. inre. Amen. ujya w'imbere nawe arakura Den i den inre yesu kommer arashimwe att växa. cyane kuko ujya Amen. w'imbere niwe akomeye Och cyane den inre är den som är Amen. starkare. kugira ngo Amen. ujya w'imbere ashobore kutuneshereza muri iyi si Den inre är viktigare för att vi ska Amen. klara att segra i denna yesu världen. nashimwe cyane Prisaren kuko vår Jesus. gusosera ngaha För i denna kroppen ska vi efterlåta här, men livet ska kugira ngo se ubugingo rero livet. turaza tugakura muri Det är ntego därför vi tränger och Imana växer ishimwe i cyane. ånden. Prisaren vår hanyuma Jesus. tukazoshobora gushaka kunesha ibizotugerageza För att byose vi ska kunna klara att besegra allt som kuko prövar ibitugerageza oss. byose För bituza det kuzobona som umwami wacu prövar oss, det är det som hindrar oss ariko att se tugashika vår kwiga Herre. kuzobona imana Men att vi ska nå till den nivå att vi Yes, ska Lord, se tonight, Gud. Jesus. Må vår Jesus få Amen. allt sin ära. Amen. tugiye mu ijambo ry'imana uyu mwanya Vi ska se Guds ord akkurat nu. amen amen Amen. kuwa gatandatu rero twareze ijambo ry'imana På lördag så lärde byatubwira vi yuko Guds urukundo ord rw'imana som sa till oss att Guds ruri ku bantu kärlek bose är på alla människor. amen Amen. imana ikunda umuntu wese yaremye Att Gud älskar varje Yes, en som han har nej, skapat. Pris må Jesus få uyu all munsi sin nawe dufite ära. ijambo ry'imana Och idag så har vi ett risa ord n'irikurikirana n'iryo som ligger som om en efterföljare ritubwira av ngo det som vi imana lärde. guhagarara ku ijambo ryayo ikarishyitsa Gud står vid sitt ord för att Amen. fullföra det. Amen. imana ihagarara ku ijambo ryayo ikarishyitsa Gud står vid sitt ord för att fullföra mu det. yandi majambo ntushaka kuvuga nti imana si Kort umwana sagt w'umuntu ibeshya så är det att Gud är icke människa för att lyva, men han fullför det han har sagt. amen Amen. novuga ni muri amasengesho turimo Jag kan säga att i denna fas ni vi mu buryo är bwo i, gusenga kugira ngo twegere imana det cyane är en måte att be för att vi ska komma kuko bibiliya närmare tubwira ngo Gud muhunge på. satani Fordi azohunga Bibeln säger att flykt väck för att djävulen ska gå mwegere väck från imana er. nayo Och izobegera kom när Gud så ska han komma turi mu nära gihe cyo er. kwegera Fordi imana vi är i en tid att komma nära yesu nashyirwe Gud. hejuru Må Jesus vara upphöjd. bivuga ko hari impamvu nini cyane Det rero betyder att det är en god grund då, dukwiye kwegera imana till att vi må komma nära mu Gud. gusenga nk'abakristo I bön som kristna. amen Amen. kuko muri uko gusenga Fordi i bön, niho tuja mu kibanza cyacu det är där vi virkelig kan vara på vår tugahagarara mu plats. kibanza imana Och dushakamo stå i den platsen där Gud vill ha oss. kuko inshuti y'imana umuntu wese yamenye imana Fordi Guds vän var eneste som hari känner amasezerano Gud. imana igufise Det finns löfter som Gud har Amen. gett dig. yesu nashimwe cyane Prisar ko nibuka ko gatandatu rero hari ijambo twavuze Jag ko muri huskar på yeremiya lördag, det var tutarisomye ett ord som vi snackade om i Jeremia som vi inte läste, som är kapitel 29. bitubwira ngo
ngo kuko ibyumviro ndabiyumvira ko si iby'ibyaha Fordi planer har ariko ni iby'amahoro planer, men det er fredsstand. kugira ndabahe ibyizigiro byo mu iherezo For at jeg skal gi dere håp for deres fremtid. Amen. twaravuze ko yuko benshi bakunda gufata ngo kuko ibyumviro ndabiyumvira ko atari iby'ibyaha ariko ni iby'amahoro Fordi mange pleier å tenke at det er de planene jeg har om det er ikke onde tanker, men det er fredstanker. nibyo cyane umuntu wese imanutse ku ibyumviro Og det er sagt at alle så har Gud gode planer for dem, eller gode kuko tanker for dem. n'abatarayimenya ndetse n'abayimenye Til og med de som ikke kjenner ham, og de som har blitt kjent med ham, så har han hendene sine klare for at de skal vende tilbake til ham. Det betyr at han har gode tanker for dem. Priseren vår Jesus. Amen. ariko rya jambo rihereza ngo kugira ndabahe ibyizigiro byo mu iherezo ryayo For at det skal gi dere liksom, håp for deres fremtid. amen Amen. turajya kubibona mu mwanya uza Vi skal se det lenger aho fremme. umukozi w'imana yitwa baramu yabivuze Det er Guds tjener som heter Jesus Balaam er sa det. kjærlig. Priseren vår Jesus. Amen. rero twabonye ko imana yacu Vi har sett at vår Gud har gitt oss frelse. agakiza dufise karimo amasezerano Og frelsen vi har fått, den Amen. har løfter. nk'uko igihe Amen. imana yarema adamu na eva turajya kubibona Akkurat som når Gud skapte Adam og Eva, det skal vi se på. Det var velsignelse han ga dem. Og det er løfter han ga yesu dem. wacu nashimwe cyane Priseren vår Jesus. inshuti z'imana bivuga yuko ibyo ni iby'iwawe Guds venner, det betyr at det er ditt også. kandi ibyo ni iby'abana Og b'imana det tilhører også Guds muri barn. make ibyo ni ibyacu Kort sagt så er det yesu vårt. wacu nashimwe hejuru Må Jesus være opphøyet. Amen. Amen. tugiye kuraba ijambo ry'imana Vi skal se Guds ni ord, muri guharura 22 som er i 3. Mosebok 22. amen amen ni igihe imana Det er en tid Gud yabwiye mose ngo akure abisirayeli muri egiputa sa til Moses at han skulle lede dem ut av Egypt. imana ibwiye mose ngo akure abanyisirayeli muri egiputa Når Gud sa at Moses skulle lede israelittene imana ut av yabwiye ngo Egypt, nzogendana namwe Gud sa at han skal være med dere, tukuri nishimwe cyane og må han være takket imana for det. ntibashye yarabikoze Gud lyver ikke, han gjorde det. amen Amen. yarabikoze yagiye Han ibagwana intambara gjorde nyinshi det, han cyane slåss mange kamper Amen. for dem. Amen. ntiyagwana intambara ukundi Han slåss ikke kampene på en annen farawo yarafite måte. umugambi wo kubabuza kugenda kuko yari yabagize abaja Farao hadde en plan om å hindre dem med å gå fordi han ubwoko hadde gjort bw'imana dem kwabaja slaver. kwa farawo Bare tenk at Guds folk var Yesu slaver nashimwe hos cyane. farao. ntabwo Priseren for ntibikabe mu Jesus. izina rya Det yesu betyr at det må det ikke skje Amen. i Jesu navn. ariko hari ikintu imana ishobora kureka kikaba Men det er noe som Gud kan kugira ngo la yo skje. ubwayo izeyishingire For at intare han selv skal komme og vitne Kugira for ngo sin ize sak yerekane. selv. For at han skal åpenbare seg amen selv for sin bivuga ko hari aho ushobora guca Det betyr at det er steder du Imana kan gå ikereka igjennom, ukaca, og Gud lar deg ariko gå hari uko igomba gjennom det. kuza kwishingira intare Men det er fordi han vil vitne for seg selv gjennom deg. nk'uko yabikoze mu banyisirayeli Akkurat som han gjorde det for amen israelittene. rero Amen. imana imaze kubabwira ngo kubwira farawo agende mose agende kuri abanyisirayeli muri egiputa Når Gud hadde sagt til Moses at han skulle ta israelittene ut av Egypt, mose yaravuze ati ntumanye nande Moses spurte hvem sender du meg med? Amen. Amen. ati kuko utaje ngo tujyane nawe Fordi om du ikke blir med, så må Amen. ikke du ta oss herifra. by'ukuri imana Og yabaga sannelig, Gud gikk med Amen. han. Amen. rero imana igenda yabagwanira cyane Gud gikk og sloss for de Urugendo veldig bagize. på reisen de hadde. ikagenda amahanga ari imbere yabo Og folkeslagene som var N'abakikuje foran igendera dem, kure. og alle de som omringet dem, Yakuraho så tok han ukundi. dem vekk. Han Yabaha gjorde det på en ububasha annen måte, n'ubushobozi. men han ga dem styrke og nk'uko makt babica bakabakura til at de kunne drepe dem og ta dem ut av Amen. veien. Amen. kuko nabo bahagurukira kubagwanya Fordi de hadde stått opp for å stå amen imot dem. ariko Amen. ntawurwanya uhagaranye n'imana Men ingen kan stå imot dem Baba som bibaza står ko sammen abajya med Gud. abanyisirayeli De trodde at de kunne stå ariko imot ntibamenye israelittene. ko muri bajyanyisirayeli Men de harimo visste umwanya w'abantu ikke at blant israelittene, der var det Herren av alle yesu herrer. nashimwe cyane Priseren vår aho tugiye Jesus. kubona rero Da vi skal se, ni igihe bari bageze mu kindi gihugu det er når de hadde kommet til et mu annet gihugu land. cy'imowa bagira shikira igihugu cy'imowa wageze mu gihugu cy'imowa Når de kom til Bagira Moabitenes bakikiki. land, og de holdt på å Amen. nå frem til det. icyo gihugu bibiri tubwira ngo cyatwagwa n'umwami yitwa baraki Og Guds ord sier at det landet var styrt av en konge Amen. som het Balak. baraki Balak. ngo yari yarumvise amakuru Han hadde hørt nyhetene. ingena abanyisirayeli bagiye babwira amahanga baciyemo Hva israelittene hadde gjort mot de ulike folk de hadde gått igjennom. amaze kubyumva Når han hørte bari det, bararanduye umutima amahanga yose de hadde rystet hjertene til alle ni ukuvuga folkeslag. agira ubwoba bwinshi Det betyr at han ble veldig redd. amen Amen. agize ubwoba bwinshi Når han ble veldig n'abanyagihugu be redd, bose baranduka og umutima hans sine landsmenn, de ble jo så imana redde. nishimwe cyane Må Gud være ariko takket. icyakoretse ni ikihe Men hva var det som skjedde for noe? hakaba hari umuntu w'imana yitwa baramu Men så var det en Guds mann som het amen Bileam. uwo baramu
Bileam da, n'uvumye yaravumika han sa at den som han forbannet, så ble han forbannet, og den som han er velsignet, han ble ariko velsignet. nshuti yanjye ngaragenda kubera ikintu kimwe Men Guds venn er umenya velsignet yuko og si velsignet. baramu yahezagira bagahezagirwa Det er ikke Bileam som velsignet, og de ble velsignet. kandi si baramu yavuma bakavumika Og det var ikke Bileam som ariko hariho imana yari yaramenye baramu nubwo Men atari det var kumenya en Israel. Gud som var i ham, der selv om han ikke var i Israel. Amen. ni ukuvuga iyo mana yari yaramenye Den som hadde kjent ham, han hadde kjent, det var den Gud som virket i amen ham. Amen. niyo yari yamuhabwa ububasha Det var han som hadde gitt ham den guhezagira kraften bagahezagirwa til å kunne velsigne og velsignes, og så forbannes og ariko forbannes. rero bo bari bamuzi gutyo Men de kjente han sånn, kuko ibyo bangaye we yarizi n'imana fordi han kjente til sin Nubwo yari herlighet, til sin bahishuriye Gud, mu selv om han åpenbarte Amen. dem for dem rero etterpå. rero uwo mwami baraki Den kongen kuko Balak, yarazuba baramu kwavuma abantu fordi bakavuma han viste at Bileam kunne forbanne mennesker, de forbannes, så sendte han folk til dem, wagende bamuhamagare at de skulle gå og kalle på kugira ngo ham, aze kubavumira abanyisirayeli for at han skulle komme og forbanne israelittene Imana for ishimwe cyane. dem. Må Gud reka være tubone kubera ku takket. murongo wa gatandatu ujya kuwa mirongo ibiri turahasoma tuhanyarutse ariko ugende urahumva neza Vi skal lese fra med 6 til Amen. 20. Det er Ndasaba 4. muzere Mosebok, Yesu kapittel Kristo. 22. haratubwira ngo none ngo arakwingize bagiye kwa baramu ngo none ngo arakwingize ngo nuze umuvumire aba bantu Og forbann dette folket. ngo kuko bahambaye De er for sterke atobihanga at de er for sterke for meg. ngo kumbure yobanesha Kanskje jeg da kan Akabatsinda. slå dem akabirukana mu og gihugu drive dem ut av landet. ngo kuko azi yuko uhezagiye For jeg vet abahezagiwe at den du velsigner er kandi velsignet, uvumye avumika og den du forbanner er abavumye forbannet. amen Amen. ngo abakuru b'imowabu De eldste i Moab ngo n'ab'imidiyani bakora ingemu dro av sted, baragenda og de baja kwa baramu hadde spånet med baramubarira seg. amajambo ya baraki Når de kom til Bileam, bar de frem Kuve budskapet kuri fra munani. Balak. Hør på vers ngo 8. arababwira ati Han sa til dem, nimurare hano iri bli joro her i natt, nanjye nzobishyura så ijambo skal jeg la dere få svar nk'uko uhoraho abimbariye som Herren gir meg. ngo nk'uko rero abimumbarire amen Som Herren gir meg. nuko abo bamenyekana b'imowabu Og Moabs barara kwa høvdinger baramu ble hos Bileam. ngo imana iza kuri baramu Gud kom til Bileam iramubaza iti abo bantu muri og kumwe sa, n'abahehe hvem er disse mennene du har hos baramu deg? yishyura imana Han svarte, ati baraki mwene sipori Balaks sønn av Sipor, umwami w'imowabu kongen i Moab, yantumye ko ngo hari abantu bavuye muri har egiputa sendt dette bud til meg. ngo bajimagije igihugu Se, et folk har kommet fra Egypt. none ngo De har dekket ningende hele landet. ndabamuvumire Kom nå og forbann dem ngo for kumbure meg. Kanskje yoshobora kubarwanya jeg da kan kjempe mot dem og drive dem imana ut av yishyura landet. baramu Og Gud sa til iti Bileam, ntujyane nabo gå ikke med kandi dem. ntuzuvume abo bantu Og du må ikke forbanne det kuko folket, arabahenze for det er velsignet. amen Amen. bene data banza wumve ikintu kimwe Mine søsken, du må høre først en ni ting. kuki dukwiriye kwegera imana Hvorfor trenger vi å komme nær Gud? muntu wamenye imana Du som kjenner muntu Gud, wahisemo kristo du yesu som har valgt Jesus muntu wabwiriwe Kristus, ubuntu kuko ni ubuntu du som har Guds nåde, fordi amen det er kuko hari nåde. benshi cyane bumvise iby'imana Fordi det er ntibagende mange som har hørt at Gud, men de vil ikke ta det hari abantu imot. bumvise iby'umusaraba wa yesu Det kutari er wawe mange som har hørt om Jesu kors, men de vil ikke følge det. Priseren var Jesus, og de var ikke villige til å ydmyke seg for korset. Må Jesus få all sin ære. imana baramu baraki atumye ko baramu Når Balak sendte beskjed, eller budskap til Bileam, han sendte høvdingene. Det var høvdingene fra Moab han sendte. bagiye kumwinginga Det var de som gikk for å bønnfalle ham. ariko nawe arabahaye indaro kandi ari umuntu Men w'imana han lot dem sove hos han, selv om han var en Guds yesu mann. atugirire neza cyane Må Jesus virkelig gjøre arabemeye det. kubakira Han tillot dem seg å ta ahantu det hose imot. ndabinjira agenda haratwiga Må alle disse stedene gå og lære oss bedre dere. Priseren vår Jesus. arabakira araje mu nzu Han tok yiwe dem imot, og de sov i ati hans murare ngaho hus. nzababwire ejo Bli her, hva skal si kuko fra til yazi dere i yuko morgen. imana ihora mugenda mu Fordi gihe han cy'ubuzima viser at Gud hele tiden besøkte ham og Amen. talte til Amen. ham. Amen. Det er nåde. kuko ab'imana ikunda bahera mu Fordi de itsinda som Gud elsker, gir han dem i søvnene. yesu nashyirwa hejuru Må Jesus være opphøyet, mine Amen. søsken. ariko Amen. imana ikizira amazi ati abo bantu bari iwabo ni bande Men Gud kom og spurte, hvem er de Men vet du menneskene hva som man var tar i hos deg? Tror du ikke Gud kjente til dem? yari bazi Han kjente til cyane dem rwose
Virkelig gjorde han det. Amen. Ariko murumva yuko Men dere hører amubwira inkuru han begynte med nyhetene om Balak som sa til Gud til ham. Men Gud sa til dem, ikke gå med dem. Amen. Amen. Og ikke forbann dem. Og du må ikke forbanne det folket, for det er velsignet. Min søsken, vit at du er velsignet. Du er Gud, vit at Guds velsignelse er på deg. Priser ham for Jesus. Og når du står godt på din plass, priser ham for Jesus. Ingen har noe makt til å kunne forbanne deg. Ingen. Og Jesus får alltid ære. Dette er Gud som har tatt oss slik av det. Amen. La oss fortsette Guds venn. Vil han stå opp om morgenen, sa han til Balaks søvninger, gå til deres eget land. Herren gir meg ikke lov til å følge med dere. Amen. Amen. Herren nekter han å følge med dere for å kunne forbanne Guds folk. Amen. Amen. Men dro da av sted til Balak og fortalte at Bilam ville bli med dem. Da sendte Balak andre høvdinger, flere og gjevere enn de første. Hører de hvordan djevelen kan prøve deg på alle sider? Han går på den siden, og så ser han at du skal beseire han, og da prøver han en annen side for at han skal klare å slå deg ned. Men må Gud være takket, fordi han har våpen for vår del. Og dette ordet, det kommer for enda en gang å vekke oss. Amen. Fordi hver eneste ting som kommer og forteller deg og gjør forskjell på det Gud har sagt, må du kaste det bort og legge det langt borte. Det er ikke nødvendig engang for at du skal gi det plass i ditt hjerte. Du skal ikke engang gi det velkommen i ditt hjerte. Og ikke gi det plass i det som er ditt. Må du rive det ut med styrene også, fordi det er ut etter deg også. Priser dem for Jesus. Bibelen sier til oss at han setter andre flere for det første, og gjevere enn de første, for at det skulle riste Guds tjener. Men Guds venner. Og hvis han hadde sett det som den æren de skulle ta med, var den større enn Guds sin. Amen. Hvilke mennesker er det som har ære som er større enn Gud? Hvilke mektige mennesker er mektige for Gud i himmelen? Det er ære fra mennesker her i verden. Amen. Men for Gud det er ærens Gud. Amen. Den sanne æren som ikke kan tas vekk. Og Jesus svarer opp på vers 16. Og sa si ikke nei, men kom til meg. Jeg vil vise deg stor ære. Hør mine søsken, han skal vise deg stor ære, og alt det du ber meg om, skal jeg gjøre. Kom bare og forbanne dette folk for meg. Bare hør etter, hva var det han skulle gjøre for noe? Han skal gi deg stor ære. Hva var det djevelen brukte når han prøvde Jesus Kristus? Han sa, knel og be til meg, og når du ber til meg, så skal jeg tildele deg alt. Amen. Det betyr at alt det som viser deg den æren som ikke er sann, som ikke bryr sannhet, fordi den sanne æren gis av Gud. Amen. Må vår Jesus få all sin ære. Fordi Balaam så drev og delte ikke. Det at han kunne gis ære, det var
fordi han var stående av Gud. Og Jesus var opphøyet. Guds venner, vi står her. Dette det som gjør at Guds folk faller. De går vekk fra Guds ære eller Guds vei fordi de søker på ære. De synder mot sin Gud fordi de søker etter de tingene som skal gi dem ære blant mennesker. Men det som gir deg ære i mennesker, det som gjør at du blir kjent i mennesker, men du har gått bort fra Guds bud og gått bort fra Guds ord. La meg si at det der bare forbannelser. Amen. Må Jesus være opphøyet. Amen. Men Bileam svarte, og Balak ga meg alt det sølv og gull han har i sitt hus. Kunne jeg ikke gjøre noe som går imot det Herren min Gud har sagt? Hverken smått eller stort må vi høre dette ordet. Jeg kan ikke gjøre noe som forskjellig fra Guds ord. Mine søsken, vi har Guds bud her. Men Guds ord, måten det på, det sånn at vi går imot det, må Jesus tilgi oss. Mine søsken, dagen i dag så det meg og deg som vi vekkes opp av dette ordet. La oss holde oss til dette ordet og følge det som det sier. La oss ikke gjøre forskjellig fra det ordet sier til oss. Fordi det at du gjør forskjellig fra det Herren sier, så tiltrekker du deg en stor forbannelse. Amen. Enten det smått eller stort, jeg skal ikke gå bort fra det men så sier han igjen, må dere også bli her i natten. Han gjør fortsatt feilen av å la dem overnatte hos han. Det dette som er på Herrens menighet svakhet. Grunnen til og med at vi ber om å styrke, det at Gud skal gi oss visdom til å vite hva vi skal gjøre og hva vi ikke skal gjøre. Gud virker ikke i følelser, han virker i det som rett. Gud virker i sannhet. Amen. Gud frykter ikke overfor de kommer mange. Til og med de sa det. Fordi farao og hans instruktør, han hadde ødelagt dem i det røde havet. Betydde noe disse som Balak hadde sendt, som kommer for å gjøre at han forbannet Guds venn, jeg må si at du veldig viktig i Guds åsyn. Vit at du viktig i Guds åsyn. Du som har skjønt Gud, om du bare kunne skjønt dette og forstått hvem du så hadde du ikke klaget for noen ting. Amen. Fordi Gud har gjort oss til mektige. Men verden og det som befinner seg i seg, og det som i oss, det slås mot oss. Våre kropper tillater oss ikke til å forstå den nåden vi har fått, at vi kan skjønne det, og vi kan vandre i det. Pris Herren vår Jesus. Fordi i oss så finnes det Herren av alle Herre, Jesus Kristus. Amen. Den som har Jesus Kristus i seg, ingenting kan stå imot dem. Må vår Jesus få all æren. Amen. Balak har svar på han, låt dem overnatten igjen. Og så skal jeg høre hva Gud sier til meg. Det der en synd som han gjorde. Men Gud så hvordan han insisterte. Selv om Gud hadde sagt noe, og han går ikke tilbake på sitt ord. Hvor Gud tar med to som stanger, og han ikke menneske heller. Må Jesus få all sin ære. Når han gikk for å spørre Gud enda en gang, og Gud sa til dem, gå med dem. Amen. Gå med dem. Amen. Icyo nzokwarira vers 20. Cyose azabe aricyo ukora. Gjør ikke noe annet enn det jeg sier til deg. Han sa bare det han sier skulle han gjøre.
Vet dere hvorfor vi kristne blir slått ned og blir svake? Vi gjør det Gud har sagt, og så legger vi på vårt. Eller så gjør vi vårt, og ikke gjør det Gud har sagt. Det som Gud har sagt, det tar vi vekk, og så legger vi på vårt. Det som er vårt, det er de der tingene som kroppen vår leder oss til. Det er det som kroppen vår er ute etter. Og det er forskjellig fra det som er Guds vilje, fordi våre kroppen går sammen med djevelen. Må Gud hjelpe oss. Må Gud i himmelen hjelpe oss virkelig. Amen. Amen. På vers 21. Om morgenen slår Bileam opp saltet han hadde sagt at han ikke skulle gå med dem, men fordi han insisterte, så sa Gud bare gå. Fordi kroppen hans, han ville være med de æresmennene til Balak. Det der er frelse. Ordet er det, men likevel, du går i svakhet. Og så se på æresmennene til Balak, så vil han gå med dem. Hvis ikke han hadde insistert, det var en del av han som ville ha det. Vet du at Gud virker som menneskehjerte? Vet du at Gud sier la det skje sånn som du har ditt hjerte? Gud så på Balaks hjerte, Bileams hjerte, at det hadde sagt ja, og bare gå med det jeg sier, det skal du gjøre, ikke noe annet. Må Gud tilgi oss. Amen. Salte sin eselhode og dro av sted sammen med Moabs høvdinger. Men Gud brei brennende harm, fordi han fulgte med. Amen. Derfor stilte Herrens engel seg foran ham på vei som en motstander. Og da han kom liggende på sitt esel, sammen med sine 2 tjenere, fikk eselet øye på Herrens engel, som sto der på veien med løftet sverd i sin hånd. Eselen tok av fra veien og gikk ut på marken. Pris Herren vår Jesus. Amen. Guds venner. Det lærer oss om Gud i himmelen. Hvordan Gud har velsignet deg. Hvordan Gud har velsignet deg. Hvordan Gud har velsignet alle i verden. Vi skal komme tilbake her. Men vi skal først se i 1. Mosebok 12. Amen. Først så skal vi se 1. Mosebok kapittel 1, vers 27 og 28. Amen. 27 og 28. Vi skal høre hvordan Gud velsignet folket fra før av. Fordi vi lærte at Gud elsket alle mennesker. Og Gud skapte mennesker i sitt bilde. I Guds bilde skapte han det. Til mann og kvinne skapte han dem. Du mann og kvinne Gud velsignet dem og sa til dem, vær fruktbare og bli mange og fyll jorden. La oss bare følge der og legge under dere. Så skal vi gå på kapittel 12 da. Amen. Vers 1-3. Aburahamu ati va mu gihugu cyanyu n'umuryango wanyu no mu nzu ya so uje mu gihugu nzokwera ngo nanje nzoguhindura ubwoko bukomeye nzoguha umugisha izina ryawe ndarigire rurangirane ngo n'abandi baze bagire umugisha ku bwabo ngo abazoguhezagira abazokuvuma nzobavuma uzokuvuma nzobuvuma kandi muri wewe niho imiryango yose yo kwisi izohegwa. Amen. Yesu nashimye cyane bene data. Twumvise Imana kuva irema umuntu. Vi hørte fra hvordan Gud skapte mennesker og velsignet. Det betyr vanligvis så er vi velsignet. Hver eneste er velsignet. Pris Herren vår Jesus.
Men måten Gud skapte disse menneskene, mennesker valger sine egne veier. Mennesker går i synder, og de gjør det som djevelen eller Herren er valgt til. Og Gud ble virkelig såret av dette. Vi kjenner til Noahs liv, hvor Gud var takket. Og vi kjenner til andre dager. Men når han utvalgte Abraham, den velsignelse som hadde blitt gitt alle i verden, nå så var han rettet. Han var målrettet til å gi det til Abrahams folk. Du som kjenner Gud, så er du blant Abrahams slekt. Alle mennesker i verden, fordi de har skapt av Gud, så er Gud god mot dem. Må Jesus være opphøyet. Men det finnes et løfte som Gud ga til Abraham og hans sine etterkommere. Fordi han har sagt at som velsigner det skal jeg velsigne, og det som forbanner skal jeg forbanne. Og han sa til dem at det ord, og i det skal at det skal velsigne deg til mektige folk, og ditt navn skal bli stort, og andre skal bli velsignet på grunn av deg. Må Jesus være opphøyet. Disse som kom ut av Egypt, så var de barnebarnen til Abraham. Må Jesus være opphøyet. Det er derfor vi kommer tilbake til det som skjedde med Abraham. Hva var det for noe? Abraham, Isak, hans sønn, helt til Israel som var hans barnebarn. For at disse løftene skulle bli varende på dem, hva var det som skjedde for noe? Hva var det som skjedde, mine søsken? Det er det som jeg vil at vi skal høre på akkurat nå. Amen. Det er ingenting annet som Abraham gjorde som var forskjellig enn bare det som gleder Guds hjerte. Amen. Det første som Abraham gjorde, Abraham trodde på Gud, og han gjorde han større enn alt annet. Må Jesus være opphøyet. Og det at han trodde på den Gud, og han elsket ham også. Amen. Han elsket sitt Gud. Fordi når han satt der med Isak til alteret, han så ikke for han var barn. Han viste at Isak hadde han fått fra Gud. Abraham var lydig mot Gud. Det jeg sier, det er slik Gud vil også ha oss. Abraham var lydig mot Gud. Måten han var lydig da, han æret ham. Når Gud hadde talt noe, så kunne ikke Abraham gå forbi det. Og en annen ting var at han fryktet Herren. Amen. Vi husker når en kom og Salam skapte seg og hvor en han var, så lagde han et alter. Det første han gjorde før han bygde sitt eget telt, så bygde han Herrens alter. Han hadde lagt all sitt håp i han. Amen. Fordi han satt ham gå til Egypt, så viste han at Gud skulle lede ham til landet. Og han satt ham og reiste opp og gjør slik, så gjorde han det. Han ga at hele hans sitt liv, og alt det han var, og alt det han gjør. Han så at alt må være i hvem sine hender, Guds hender. Han sa så er det slik egentlig Gud vil ha oss. Amen. Må Jesus være Gud så Abraham og behaget seg overfor ham. Amen. Fordi Abraham fullførte det Gud vil fra oss. Amen. Så skal vi lese fra i første Mosebok. Bileam fortsatte å gå. Eselen så engelen. Bileam selv om han klarte ikke å se Herrens engel. Hvorfor han ikke kunne se Herrens engel? Vet dere hvorfor?
Han var i synd. Mwabyumvise bene data Hører dere det, mine icyaha søsken? kirahunika Synd gjør deg blind. icyaha gituma abantu batabona batumva Synd gjør at mennesker Yesu ikke hører aradutabara. og ikke ser. gushika naho imana Helt til yahumuye Gud amaso indogobe igikoko akaba aricyo åpna tubona opp marayika øynene til eselet, et Ariko dyr, kuko for at Imana de niwe skulle se yarakwiye engelen. gusa. Men det var Guds stjerne som egentlig skulle ha Amen. sett det. Amen. kuko yabanje kugenda hariya marayika ayitangirirayo Han begynte å gå der, så stoppet asaba kugenda engelen. guca ahandi Og så marayika gikk han en annen vei, akayitangirirayo og så stengte Amen. engelen veien tugeze der kuri opp. iki gihe rero Så kommer vi til denne tiden da. naho yaragiye gutangira indogoba ya baramu ahantu idashobora gusubira inyuma atajya ku ruhande Stenge for veien der mwumve ingana imana aho kugira ngo batwigishe iki Dette ville imana lære oss. yagushishikara mu kristo mu buryo bwose bushoboka Gud, vi tenker på det, det kugira ngo utinde det ugaruke ku murongo umere neza Han prøver på alle Amen. muligheter for at du skal komme ariko på natwe den veien. dukomeza gushishikara muri wa mubiri wacu wose rwose Vi fortsetter på det i kroppen eller i kuko umubiri wacu uri I gukurwa na denne satani kroppen, fordi den kugira ngo ibyacu tiltrekker bitarangire nabi for at vi skal få en dårlig ende. amen Amen. ariko urukundo rw'imana mu bakuru Men Guds kjærlighet gir ikke slipp på oss. tuko turabyumva Hører vi dette, mine amen søsken? nuko Amen. inshuti z'imana rero iyi ndogoba ya baraki Guds venner, eslet wibonye umumarayika uhoraho Eslet igjen fikk Guca ved på iraryama. Herrens engel. La det ngo seg baramu akiri ned kuri yo under Bileam. uburake bwa baramu Nå burazimye ble Bileam rasende ayikubita inkoni og slo eslet med kjepen amen sin. aza ku murongo wa guharura 22 ku murongo wa Det er 4. Mosebok kapittel 22 vers ku murongo wa 28 25. aca aravuga ati Og Umaze så uhoraho 28. abumbura akanwa k'iyo ndogoba Da ga Herren Ibaza eslet Balamu. mål og mel. ituma Og det sa til iki Bileam, hva har jeg Kuko gjort deg gatatu siden du kose. nå har slått meg 3 ganger? amen garo gatatu maze ko gikomeye cyane Det hører til 3-tallet er viktig tall. amen Amen. imana dutabare Og Gud redde oss. ngo baramu arayishura ati Bileam svarte, nuko mfite nako du har holdt meg iyo mba for mfise inkota mu Hadde ntoki jeg hatt et sverd i mba hodet, mwishe skulle jeg akakanya drept deg dore med det icyaha samme. cyagucaniriye nanjye Når ndagukorera synd har kommet Uburakari. inn i deg, så er det ingenting det ikke kan abanyama gjøre. murabona Sinne, Nuko ariko bigenda. stolthet, ulike ting kommer inn. ariko iyo ndaba yaramwishuye Men eselet svarte, ngo ndoge baza baramu urumva ni ukuvuga Bara harasigaye sete. imana yaretse der Gud hadde latt umukozi w'imana asigaye avugana n'igikoko Guds tjenere snakke ibyo med byose dyr. bikomera twigisha ni Alt ahantu hakomeye dette cyane lærer oss. Imana Dette er et itabarira. veldig viktig sted hvor Gud redder Amen. oss, mine søsken. 31 ngo uhoraho bahura amaso baramu Da åpnet Hva Herren var det Bileams Mareka øyne, uhoraho så han ahagaze fikk se mu nzira. Herrens engel som sto ngo på yasohoye veien inkota med løftet ngo sverd i hånden. ajondamika umutwe Straks kastet han seg ned og bøyde seg med ansiktet mot jorden. ngo marayika uhoraho aramubaza Herrens engel sa til ham, ati kubitiki iyo ndogoba hvorfor har du nå 3 ganger slått eselet ditt? babanzanye no kugutangira Se, jeg har gått ut for å kuko slå imot uhindukiriye deg kuko imot, urumbiye for jeg ser mu binyuranye at dette er en farlig ferd. bene datese tutabara Amen, Søsken, må amen. Jesus redde urumva ingana oss. kenshi duhurumbira mu by'imana yawe Hører vi hvordan vi ofte går i det som hari Gud impamvu vil. dukwiriye gusenga cyane Det er god grunn til at vi må be tugasaba imana inkomezi og be Gud om tugasaba styrke imana ubwenge og be Gud om visdom tugasaba imana kurongorwa na og mpemugenge be Gud om å bli ledet kuko av den turetse hellige uyu mubiri ånd. dutwara habi Fordi cyane om bene vi data tillater den kroppen, så leder han oss på veldig imana mange ngo dårlige dufashe kandi steder. tugire Må neza Gud redde oss og hjelpe oss og gjøre godt mot Amen. oss. Amen. yesu tutabara Må Jesus virkelig redde oss. bivuga ko dukeneye kurwanya cyane uyu mubiri wacu Det betyr at vi må virkelig være imot denne kroppen kuko vår. ntuducunza ku mana For det yawe er den som gjør at vi synder mot vår Gud. kuko uyu mubiri wacu For vår kropp, utugwanya kugira ngo wowe ushike ku byo ugomba den står imot oss Dutwara for at vi skal ubwibone. nå frem til det den vil. Den leder oss til udutwara mu stolthet. bwibone ukadutuma dukora ibyo ubwibone Når vi går i stolthet, så gjør vi ting av uyu stolthet. mubiri wawe niwo utuma ujya mu rwango Denne kroppen din er det som gjør at umubiri du går i hat. uyu mubiri ukora ibintu bibi gusa nta Kroppen cyiza det gjør bare ukora onde ting, det Amen. gjør ikke noe godt. ariko muri makeyi Men kort sagt, baramu yaragiye kwa baraki arashika Bileam gikk over når det abwira fant baramu Balak, ati cyane mbi cyane og han sa til henne at han skulle tujya kubona tenne et ingene alter. imana ibona abantu b'imana Vi skal se hvordan Gud ser Amen. sitt folk. ati ushire ko ibimaze indwi Legge på 7 wawe na offer, rwanje ditt offer og mitt Amen. offer. ariko cyavuga ati rero uhagarare ngaho ibihande bimaze ibyawe Men du skal stå med nanjye dine offer. ndagiye guhura n'imana
Og jeg skal møte Gud og høre på hva han vil si til meg. Amen. Guds venner, Gud taler. Det jeg elsker med Gud er at selv om han syndet, han fortsatte å følge Guds stemme. Amen. Og Jesus var opphøyet. Frelsen er virkelig godt. Det er derfor Gud sier at han skal tillate oss å falle helt. Må Jesus være han sier på kapittel 23, vers 8. Han kommer for å si til Balak hvordan kan jeg da forbanne den som Gud ikke har forbannet? Hvordan kan jeg være harm på den som Gud ikke har harm på? kuko nabonye mpagaze hejuru bitandukanye nkabitegereza mpagaze ku misozi woraba ngo nihanga ry'iberuka ritihabura mu yandi mahanga. Amen. ngo ninde yoshobora guharura umukungu ariwe bayakobo ngo cyane ngo aharure nikigira kane cy'abisirayeli ati cyoma måtte jeg dø som de rettsindige dør, og til slutt få en lang natt som de. umaze baraki abaza baramu ati hva er det du har gjort mot meg? nakuzaniye kumvumira abansi none abahezera og så velsigner du dem isteden. mbega Bileam svarte, simuye kwirinda jeg må vokte meg ngo icyo haraho ashyira mu så jeg kanwa ikke kanje taler noe annet enn det som Herren legger i Amen. munnen. Hører du det, mine søsken? mwene data mukristo wone uri kura Mine søsken, du som kristen, er du som tales til. kukama ngo ikizakwica umuntu nicyagize gute Fordi det som skal drepe mennesket, det er det som kommer ut av dem. eske twebwe mu kanwa kacu va amajambo ameze gute Hvilke ord som kommer ut av våre lepper. Dere unge mennesker, hvilke ord som kommer ut av deres lepper. Mødre, fedre, hvilke ord kommer ut av våre lepper. Må Jesus kuko baramwera yamutwariye ku musozi fordi Bileam hadde tiltrukket ham, han hadde vist han alle menneskene. Men Guds tjener ble ikke rustet. Hvordan kan jeg ha harm på de som Gud ikke har harm på? Det er et folk som bor for seg selv. Men er det slik at et folk bor for seg selv nå lenger? Alle så har de blandet seg. Nå er det vi som tiltrekker forbannelse. Det er ikke Gud som har forbannet oss. Det er derfor vi må slåss den kampen av å komme ut av disse forbannelsene. Må Jesus være opphøyet. Amen. ati cyoma ngipfira nk'ukagorotsa Måtte jeg dø som de rettsindige dør. Fordi han visste at enden til de rettferdige at de rettferdige de er noe godt. De sier ikke at de dør, men de sier at de sover. Amen. Fordi de går og hviler. Må Jesus være opphøyet. Amen. Vers 18 på samme kapittel. Han sa bare, du skulle forbanne dem, du velsignet dem. Og så tenkte han til å for at han skulle forandre, og han lovet han ulike ting. Vet du at djevelen skjønner mennesker? Guds venner, denne verden er det som tiltrekker mennesker ut av Guds herlighet. Bileam gjorde det han visste. Bileam visste at mennesker elsker ting. Han visste at mennesker elsker ære. Han visste at mennesker elsker det å bli kjent. Amen. Amen. Han visste at mennesker som ikke har Gud i seg, den vil at hele tiden de skal bli kjent, deres navn skal kjennes. Og når de går forbi det huset, hvem sin bil er det der, alle sånne ting. Hva blir slutten? Hvis ikke den er villig i Gud. Amen. Fordi den sanne rikdom, den sanne rikdom ligger hos Gud. Men denne enden der det som vi slåss for de troende. Amen. Når han talte til alter, hør på det ordet han sa til oss. Amen. Fra vers 18. Da
baramugarutse kumubwira ubugira kandi Bileam kommer tillbaka. ngo atangura kuvugishwa Där stämde Bileam. ati haguruka Baraki Reis dig Balak. noneho mwami noneho aramuhaguruka Nå reiser han ati upp sivuga kongen. ijambo ry'Imana wicaye Jag ska inte tala Herrens ord när du sitter. Men stå upp och ge ära till min Gud. Prisa han på Jesus. Amen. Hör vi det ati haguruka Baraki Reis dig Balak och hör. ati tegera ugutwi Lytt till ewe mig. mwene Sipori Du Sippors son. ngo rero Imana si umuntu Gud är inte en man så han kandi si lyver. umwana muntu ngo Ett människa så han syftar ibyo sig. yavuze Gör han mbega inte nibyo det? bikora Han säger. ngo ibyo yashinze Håller han ngo inte nibyo det? yabishitse Han har lovt. muraba n'abari Jag kubahezanya fick ju bud om att välsigna. munayo yarabahezanya Välsigna munayo honom. dushobora kubihiga Kan jag inte göra det om? ngo nta bigabitanye ibanye Det är hehe ingen ondskap. nta bigabitanye ibanye mu Det är ingen ondskap hos i Jakob. ngo nta bugongi ibonye mu Och bisirayeli ingen olycka i uhoraho Israel. imana yabo Herren deras Gud är med dem. ngo muri bo waseserezwa impundu z'umwana Som kommer ibland där. amen Amen. Imana dukwiye guhimbaza Imana tugashima Höra vi våra priser till att tacka Gud virkelig. ishingiro ry'Imana Imana ikuri Guds natwe menighet, Gud är med Imana iri oss. kumwe n'abantu bayo Gud är med sitt folk. Amen. Amen. icyo abwiye Adamu na Eva Det han sa till Adam och ikiri Eva. minsi Då yarabaheze han skapade Jag jorden så hälsade var muntu välsignade w'Imana han. wese Han wakomotse kuri välsignade varenda Adam. Guds man som har Amen. kommit från Abraham. ariko twumvise yuko yahezaga abakomotse kuri Aburahamu gusumba Men vi hörde att de som kommer från Abrahams ark, de har blivit Amen. välsignat ända kuko mu mer. isi turabona by'ukuri ibitega birahari Fordi i världen vi ser ariko nagenda ting. kubwira umugisha w'ukuri Men när man ser, visar den sanna Amen. välsignelse. umugisha udakurwaho n'icyo ari cyo En cyose välsignelse som inte kan fjärmas av något som helst. uwo abo wakiye muri Kristo Det Yesu är de som har byggt i Jesus Kristus. Yesu yacu nahabwa icyo cyo Och Jesus får allt turibuka det här. igihe cya Yobu Vi huskar Jobs Amen. tid. Amen. kuko ibyo bintu byose birangira Fordi disse tingene av verden de tar ariko slut. Imana ngo yamukubiyemo ibihetangabo kabiri Men Gud dövlet det som han Kubera hade iki? visste. kuko ikintu cya mbere Imana ikorana nabyo Fordi det När vi första kollar Gud ner virker sammen med. Han virker ikke med de tingene av verden ariko som Imana mennesker ikorana har. n'abantu Men Gud virker sammen med amen mennesker. Amen. cyo tabona data yaguheza Det är därför min syskon har välsignat dig. kandi icyo Imana yaguhejagije Och det som Gud har välsignat nta dig mwana med. ashobora kukikwaka Ingen människa kan ta det från Amen. dig. Amen. icyo Imana ishaka ni iki kirere Det som Gud vill vara Imana ärlig ishaka för. aba ariyo twubaha Gud vill att vi ska ära han. Imana ishaka aba ariyo duha icyubahiro Gud vill att det är han vi ska ge ariko ära. ikibabaje cyane Men det som är så lejt. abana n'abantu bagenda bagira kutumvira Imana Människor vandrar i twumvise ydmykhet. ingene Aburahamu cyamuhaye umugisha Vi hörde vad som gav Ukagenda välsignelse från till generation till Abraham. generation. Och så gick han från generation N'uyu till munsi generation. abizera Och till och med babayeho idag, de som tror att det vi lever i. Imana yarirahiye ati ndi Imana ya Aburahamu na Isaka Gud svarade och säger jag Abraham, Isak och Jakobs Abraham. Gud. För de var lydiga mot Gud. amen Amen. abagabo bizera Imana kandi bakayimana Män som trodde på Gud och fruktade han. abahizi abahizi Imana yitire ubavye byagiye mu ijoro De var virkelig forbedret. Han Ariko yitiriye abana b'abantu Men yitiriye han abamarayika kallade sig efter människor i världen, inte änglar. Bara tänk dig den tingen var kuko n'abamarayika det. bazodutangara Fordi till och med änglar ska överraska sig över kuko Aburahamu oss. yaciye mu ntambara nyinshi cyane Fordi Abraham gick Ariko igenom många Abraham intambara kamper. yera. Men han slåss den här muri ibi kampen. twavuze nta na kimwe satani yamukoreye Av de tingene vi Jag kommer snackar att komma om, hit. han prövde alla dessa ting. Jag kommer Han att gå fortsatte till att frukta Gud. Han fortsatte att ära yakomeza Gud. kuyikorera Han fortsatte att tjäna yakomeza Gud. kwiyeza yigorokera Han cyane cyane fortsatte att rena Amen. sig själv och Jag kommer låta att allt för Herren. Han fortsatte att hålla sitt hopp till Herren. Och han hade en hopp som var Amen. riktigt rotfästet. Yesu nashimwe Och Jesus ni sa det. kenshi abakristo bahura n'akabazo bagahita Kristne, de möter ett litet problem som mister all kontroll. imana yawe iri hehe Hvor är din Gud? amen Amen. inzigira imana yawe gushika ku mugatsi kayo Ha tillit till din Gud Och till det den kunde komma sista att ta livet. Imana yacu. Vet du till och med den sista minuten som Amen. vi får Gud. kandi aho nyene ku munota wa nyuma niho ntaho izoza ari nini Och cyane från den sista minuten där David kommer att vara stor och kommer att rädda många andra. yesu wacu ashimwe cyane Må få Jesus vara tacket. ni ukuvuga Det betyder uko kutumvira imana rero den ulydigheten mot niko Gud. kubuza abantu b'imana Det är det som hindrar Guds folk kuronka icyo basezeraniye och få det som de har fått löfte om. kandi bikongera bikabatwara mu byaha Och det leder dem i synd. si icyo cyonyine bikabakwegera no mu rupfu Och det är inte det alene, men det tillträcker dem i död.
Men det viktigste som vi må gjøre det for nå, det er å rengjøres og være våken for vårt liv. Det å være våken for vårt liv, det er noe som vi trenger å gjøre. I går så lærte vi om de 10 jomfruene. Amen. Fem så hadde lysene lampene deres på, mens de 5 andre så var det ikke tent. Fordi de ikke hadde mer olje. Guds venner, det er mange ganger Guds venner, Guds barn, deres olje blir må Jesus være tatt. Og så blir de varene bare palestine ved navnet. Men salvelsen er borte. Fordi de 5 de gikk og spurte de som hadde lampene på hadde olje. Men hva var det som skjedde Guds venner, Guds folk? Det som skjedde var at de ga det. Fordi de trengte å være våken og men de gikk ut for å kjøpe de olje. Men når de kom tilbake, så var døren hvorfor er vi i bønn i det systemet? For at oljen vår ikke skal bli tom. Amen. For de tiden som var foran en virkelig mektig tid, akkurat som Gud i himmelen har åpenbart det. Gud, og når Gud åpenbart skal ikke slutte å si det. Fordi i denne tiden så er det mange som snakker det med. Og grunnen til at de snakker med disse, det er fordi det er kongen av denne her verden styrer dem slik at de kan gjøre. Men de tror det. Vi vet at det er mektig tid som ligger foran. Amen. La oss lese i Lukas 13. I Lukas 13. Amen. Så er det vers 13. Det var når de skulle si til Jesus Kristus om at Herodes skulle drepe ham. Han har sagt at Gud er ikke menneske så han lyver. Og at mennesker så han har tilbake på sitt ord. Men det han har sagt kommer han til å fullføre. Hvis Gud har tilrettet en velsignelse for deg, så skal du få det stå i tro. Ikke se på de problemene du ikke se på den kampen du går igjennom. Ikke tenk på de problemene du står i nå. Amen. Men jeg ber deg stå bare med din Gud. Amen. Stå bare med din Gud, og du kommer til å se Herrens godhet. Amen. Må Jesus være opphøyet. Den her tiden Jesus Kristus. De sa til Jesus at Herodes skulle, og så kom han til Jerusalem. Hvis man bare ser på titlene, vi sa til Jesus at Herodes skulle drepe ham. Men han gråt for grunn av Jerusalem. Fordi han visste at hans tid skulle komme. For hans vegne. Amen. Må Jesus være takket. Guds venn, når du vet at du står godt i Gud, så ristes ikke du av noe. Amen. Det er noe som tenker at det er skummel, men når den gode tiden kommer, når Elias skulle til himmelen, ingen sa at han ropte eller skreik. Paulus sier når de var i ingen som sier at de gråt og de sa Gud, vi har de tjent deg. Og Gud, hvorfor har du latt det skje med oss? Fordi det er ofte vi som er mennesker. Når vi møter prøvelser og problemer, når vi tjener Gud, og vi begynner å si Gud, disse problemene, når de tar slutt, så skal jeg tjene deg. Nei. Når hadde Jesus at du skulle tjene ham i fred? Var det eneste dag han sa det skulle være? Men det var et godt ord han sa. Han sa, jeg skal være med deg. Amen. Det trøster å si amen. Fordi Herren var det her og er med oss. Må Jesus være takket.
Det är därför Jesus gråt för Jerusalem. Verset 31. Nettopp där kom några fariseere och sa till honom, du må komma där bort härifrån, för Herodes akter att dräpa dig. Men han svarade, gå och se till den reven, hör, idag och imorgon driva ut onda och helbreda deras syke, och den tredje dagen är jag vid målet. Amen. Men idag och imorgon och ända en dag kugira ngo kuko bidashobora kuvugishwa n'Imana yicwa att en profet mister livet andra steder än i Jerusalem. Hör på Jerusalem, Jerusalem. wica abavugishwa n'Imana, Du som slår profeten ihjäl ugatera abavugishwa och stenar dem ugatera amabuye abagutumwe som blir sant till dig. ngo ni kangahe nagombye gukoranya abana bawe, Hur ofta vill jag inte samla dina barn nk'uko ikoranya imiswi som en yayo höna samlar sina skillingar yibundikira mu byuya under sina vingar. ngo nimwakunda Men det vill inte. uraba Så hör, ngo inzu yanyu huset muyitanga deras blir förlatt. ngo kandi ndababwire Jag säger dere, ngo nimukimbona kugeza dere ska aho se mig muzovugira för den dagen utashemagizwa dere säger välsignet var han som kommer i Herrens namn. Yesu akinashimye cyane. Och vad Jesus var tack. Kumvise ngo Yesu Kristo yahinduye umushyitsi till Herode. Hörde vi att Jesus Kristus var rystet på grund av Herodes? Herode yahindishe umushyitsi isi yose. Herodes var den som gjorde att hela världen fruktet honom. Amen. Amen. Yesu nashimye cyane. Prisar vår Jesus. Ariko nubwo yahindishe umushyitsi isi yose. Men selv om hela världen fruktet honom, mwumvise yuko yahindishe umushyitsi Kristo Yesu. men blev Jesus rystad på någon som helst måte av Yamubwiye honom. mugenda mubwire iyo mbwebwe. Men han sa, gå och si till den reven. Ntiyamubwiye ati mutire ati mwami Han sa, det var Herre, kom med Herodes. Nej, yamubwiye ati imbwebwe ariko si till den reven. aho icyo kiratwigisha. Det lär oss. Kenshi turahinda umushyitsi. Ofta så det är bra att respektera. Ariko hari igihe Men det kommer en tid. tudakwiye gutinya isi na bisi. Mina syskon, när du inte kan frukta världen och Kuko via ibyo byinshi världen. abantu cyane ubwo För det är det som gör att igihe cyose man Imana är tugira ati rädd. nimutinye Ofta så säger Gud, frukt ikavuga ati icke. nimutinye abantu. Gud säger att vi inte ska frukta människor. Amen. Ati ariko Amen. mutinye Imana. Men frukt Gud Yoyo ifise ububasha som har makt, bwo kwica som tar ikongera dräpa igashobora kubatera muri gehinomu. och kan kasta dere Amen. igenom. Ati ariko mutinye umwana w'umuntu arakwica ntashobora kugushira. Men du ska inte frukta människor för de kan inte göra mot dig. Men detta kroppen ska dö, men livet ska gå till Herren. Yesu nashyiwe hejuru. Må Jesus ha Ni ukuvuga upphöjts. aha Kristo Yesu ashaka atwigisha Jesus ikintu Kristus bita lär oss gushikama mu kuri. om att stå fast i sannheten. Amen. Amen. Kuko yaciye ni ukuvuga yaciye amaze kumbwira ibikorwa azokora. Fordi han begynte å fortelle han om de tjenestene han skulle gjøre, fordi de andre de sier at han skulle frukte fordi han skulle drepe ham, men han sier jeg skal fortelle ham planene jeg har. Amen. Amen. Wewe bakwiye ati barajya kukwica ucyugira iki? Hvis de sier til deg de skal drepe deg, hva er det du har gjort? Kawiruka. Det er ikke bare å drepe og løpe. Murumva shenero ry'Imana. Hører Ukuvuga dere Imana viktighet? ukuvuga Kristo Yesu akatubera akarorero ntitugatinye Jesus er et godt eksempel for oss som at vi Amen. skal frykte Yesu mennesker. tunashimwe cyane. Må Jesus være Kuko takket. mbere yuko Imana ica mu bantu Fordi bashitana måten Gud kan gå Men det er gjennom jo mennesker, noe så kan som djevelen er bruke gjennom mennesker og så vite hvilken ånd ligger bak den personen, og hvem ligger i Amen. deg. Ni Amen. ukuvuga ngo ati gana mubwire muti uyu munsi arakiza Gå og sitter han i dag helbreder ham. indwara zose agomba gusiga azikijisha. Alle sykdommer må han helbrede. Amen. Alle som kommer til ham. Uti kandi siyo cyonyine ejo Og det er nawe ikke bare det, i morgen så har han ikomeye en gusela plan abadayimoni bose. som til å kaste ut alle onde ånder. Amen. Amen. Ati ku munsi ugira gatatu nawe nzogera Og den tredje dag, hva er det han skal gjøre for noe? ati tuzoca i Yerusalemu. Da skal han til Jerusalem. Hari ijambo rikomeye cyane. Det er et mektig Mwumvise ord. ko Yesu nawe yagiye gutunganya ahubwo Tror du at Jesus skulle rengjøres? kugira ngo twitunganye mu madurga turakora amakosa. Bare det å rengjøre selv gjør vi noe feil. Men du som ikke gjør det, du som gjør feil. Hvis det er noen blant oss Kristo som Yesu gjør umwana det. w'Imana nzima Fordi yitunganya. til og med Jesus, Guds sønn, han gjorde seg Kugira ngo selv før han gikk på korset.
For at han skulle gjøre Herrens gode tjeneste, så måtte han rengjøre seg selv. Amen. Amen. Yesu tunashimwe cyane. Ngo Jesus være takk. Nawe ubwiwe yaritunganije. Han rengjorde seg selv. Arihana. Han ba om tilgivelse. Amen. Ariyeza. Han rengjorde seg selv. Kubera iki? Wa mubiri av kroppen, den her kroppen som han skulle ta på korset. Den kroppen som han tok fra mennesker. Han skulle bruke den til å gjøre den gode tjenesten på korset for at han skulle rengjøres først og fremst. Og det er ikke bare å rengjøres. Han skulle rengjøres helt. Det er derfor det er nødvendig som kristen at vi må rengjøres. Amen. Amen. Kwa tuheze for i lørdag twagize mu byakozwe n'umwa 14 så lærte vi Apostlenes gjerninger 24 på vers 8. Amen. Amen. 18. Hamwe Pawulo nawe yaragiye gutanga ibimanzi nawe baramutwaye kwa Feliki. Paulus yari tatt han til Feliki. Amen. Nukuvuga nawe ubwiwe yagiye gutanga ibimanzi. Han måtte selge offer. Amen. Amen. N'amashikanwa og offer. Wariko agiye gutunganya. Men han skulle rengjøre seg selv. Bivuga ko ni ngombwa ngo tubikore. Det er derfor det er nødvendig at vi gjør det. Amen. Ni ngombwa dukore ko cyiza cyane kiba. Det er derfor det er viktig at vi gjør den her gode tjenesten under Herren. Yesu nashibwe hejuru. Og Jesus var opphøyet. Bivuga nta gishobora rero guhindura umugambi w'Imana. Ingenting kan forandre Guds plan for sine barn. Amen. Amen. Ikintu gikoreka inshuti z'Imana. Det som skjer Guds venner. Yaba n'abantu bagitunganya mu dushari cyo. Når mennesker ikke rengjør seg selv, vet du hva det er for? Kumvisinga n'Imana baramehezerye abanyisraeli. Vi hørte hvordan Bileam velsignet israelittene. Amen. Amen. Ariko kuri muri chapitre ya Guharura 25. Men når man leser Imana mu ijuru iri kumwe nabo. 25. Amen. Yesu nashimwe cyane. Gud i himmelen med dem. Amen. Inzira ikakubita ko muhungu. Yesu nashimwe. Amen. Yesu nashimwe cyane. Amen. Kujya inge y'ubugingo. Spise livets brød. Amen. Yesu nashimwe hejuru bene data. Jesus var opphøyet. Amen. Umva inshuti z'Imana mu bwoko bw'Imana. Hør på Guds venner. Imana heje baramu aheje guhezagera bwoko bw'Imana. Kandi twumvise Guds folk. Kandi twumvise yuko Imana iri kumwe nande nabo. Og vi hørte at Gud er med dem. Ariko bari bashagaje ahantu. Men de var på et sted. Nagenda kubwira hajya ahantu usagaza uri mu bisubizo. Men der du kan lede tilbake det når du er i svar, når du er i takke offer. Hajya ahantu uhagarara. Det er stedet du kan stå når du skjønner at dette går bra. Habere maso. Vær våken for det. Habere maso cyane. Vær våken virkelig for det. Kumurongwina gatanu. På vers 25. Abisirayeli batebeye ishitimo. Abantu batangura gusambana n'abanyamawabukazi. Mens israelittene oppholdt seg i Shittim, begynte de å drive utukt med moabittiske nabo som innbød folket til offer fest for sine guder. Nk'uko abo bantu folket deltok i måltidene bakunamira ibyo bigirwamana og kastet seg ned for deres guder. Yesu nashimwe cyane. Det sa han på Jesus. Aha n'icyo Imana ivuga. Dette stedet det Gud kuvuga Biblia itubwira ngo babarehesheje. Bibelen sier at de tiltrukket dem. Amen. Amen. Ngo babarehesheje ubwenge. De prøvde å tiltrekke dem, de brukte visdom for å tiltrekke dem. Bakristo tutamenye ubwenge Satani afite. Kristne, om vi ikke har visdom, så har djevelen. Tudafise ishurwa rya kabiri. Hvis ikke vi har den andre åpenbaringen, afite amayeri menshi. Så har djevelen mange triks. Imana yarwaniriye. Bare tenk at folk som hadde forsvaret, han hadde hjulpet dem å komme ut av ødemarken, han hadde ledet av det røde havet, og de hadde krysset Jordan, Guds menighet. Men når de var der, liksom Balak viste dem til Bileam, fordi Gud var med ham. Men i den ventetiden, for at Gud skulle lage vei for dem, hvor gikk de hen? De gikk og gjorde synder. Vi må virkelig be. Og vi må be og gjøre denne her kroppen vår til trell for at vi skal kunne seire.
ahantu baramu ntabwo baraki ntabwo yashoboye gutsinda abanyisirayeli. Det sa at bare men syndene som de gjorde, det som beseiret dem fordi mange døde. Fordi Gud sa til Moses hva han skulle gjøre der. Synden som vi vandrer med, det den som vi må skille oss fra. Mine søsken, vi har den andre sjansen. Vi har hvilken sjanse? Vi har den andre sjansen. Yesu tunashimwe cyane. Vi skal gå tilbake og hadde gått uten å fortelle det til dere. Gud var med der. De gikk i synder. Og kunne Gud ha blitt sammen med dem? Var det mulig? Gud virker ikke sammen med de som er unge. Nei. Gud vandrer med de som er rene. Han virker sammen med de som er rettferdige. Amen. Det er derfor vi må rengjøres helt. Vi snakker om det for en lørdag. Gud er Gud er hele verden. Der ute så har de fine biler, det snakker vi om. Der ute så har de fine hus, det snakker vi om. De har private fly og mange andre ting. Men skal de få det evige livet? Det skal de ikke. Vi lever i den andre sjansen vår. Amen. Vi hører Jesus Kristus. Han sa Jerusalem. Jeg har bønnfalt deg om at du skulle samle dine unger. Amen. For at jeg skulle lære deg. Hvor mange ganger vil jeg ikke samle dine barn som en høne samler kyllingene under sine vinger, men dere vil ikke. Hør det, mine søstre. Det er her Gud bønnfaller oss med sitt ord hele tiden. Guds ord bønnfaller oss. Utbygg deg, venn meg, tjen Herren. Amen. Hører dere? Guds ord sier dette. Men man gjør ikke det. Hører dere dette? Men vi gjør ikke det, søsken. Denne tjenesten vi gjør av å ydmyke oss. Når du ydmyker deg, søsken, omvend deg når det gjelder de tingene Bibelen sier, men gjør dem ikke. Slik at Gud kan redde deg. Vet dere at djevelen er ond? Vet dere at djevelen kan stjele? Menneskets hjerte og så deres ende. Fordi ordet sier at ikke en eneste punkt skal hentes fra dette ordet. Må Jesus være opphøyet. Jesus Kristus har sagt. Amen. Han sa dere vil ikke. Huset deres blir forlatt. Og sier dere skal ikke se meg før den dagen dere sier velsignet var han som kommer til Herrens navn. Hvilken dag er det? Hvilken dag er det? Det er den dagen Jesus kommer tilbake. Amen. At deres hus er forlatt. Hva tror dere at han snakker om? Det er denne frelsen som ikke er full. Når et hus er forlatt, så har det en hull. Ikke sant? Tyver kan gå inn. Forskjellige krypdyr kan komme inn. Mus kan komme inn. Slanger kan komme seg inn. Fordi det er forlatt, det er ikke ferdig bygd. Hører dere liksom gress kan vokse der. Vi ber til Gud at vi skal være hus som er bygd på stein. At vi skal være et hus, et tempel som Gud bor i. Må Jesus være opphøyt. Amen. La oss ta vekk disse forlatt husene, men vi skal være fine hus. Disse husene som inneholder bare verdifulle. Amen.
Hvor Jesus er opphøyet. For det er det som Gud vil fra oss, Guds venner. Amen. Amen. Helt til dere sier velsignet var han som kommer i Herrens navn. Det er tilbakekomst til Jesus Kristus når han kommer for å hente mennesker. Dette ordet skal fullføres, mine søsken. Ofte så sier vi Gud er ikke mennesker som han lyver. Alle mennesker for at han går tilbake på sitt ord. Jeg elsker Guds bare. Ofte vi lever det når det gjelder velsignelser. Og Gud, du har sagt det, og det er sant. Det er sant at Gud er ikke mennesker som han lyver. At et menneske kan gå tilbake på sitt ord. Amen. Dette ordet det gjelder hos oss. Han er ikke menneske som lyver. Eller at han er menneske som har gått tilbake på sitt ord. Men min søsken er bønnfaller deg. Når vi utmykker oss, utmykk deg og fullfør Herrens bud. For de israelitter, de hadde fått fra Moses det som Gud hadde sendt av Moses. Amen. Han hadde sagt at om de vandrer i mine bud, og fullfører alt som har befalt dem, Amen. Og jeg skal være med dem. Men når de gikk ut av Herrens bud, synd kom inn. Og når synden kom inn, for Gud er en allmektig Gud. Noen ganger så slo han og så døde de. Og noen ganger straffet han og de døde. Og andre de ble vekket av dette og de kom tilbake. Og de ventet seg tilbake til å bli Herren i himmelen. Og de omvendte seg og var rettferdige. Dette ordet det skal være med oss. Velsignet være han som kommer i Herrens navn. Og for Jesus redde oss virkelig. Guds venner, måten Gud vil ha oss. Han vil at vi skal alltid være lydige mot ham. Amen. Hvis vi ser i denne verden, hvis man jobber i en jobb da, og man jobber godt eller gjør jobben sin godt, kommer tidsnok på jobb, gjør jobben sin godt med visdom slik lovene sier det. Til og med om det er mulig være mer kreativ og prøve å gjøre det for at de får god forfremmelse, så blir sjefen veldig glad i den. Og han er tatt fra en stilling og tar til en annen stilling, er ikke det sant? Men om man før av jobbet godt, men vender seg om og begynner å gjøre det på feil måte, kanskje de begynner å gå til og bli borte fra jobb, og den jobben de gjør ikke de godt nok, og så blir de ødelagt ting på jobb. Hva skjer da? De mister jobben. Ikke sant Guds menighet. Amen. Hvis vi ser i vår hjem, hvis du har et barn som er lydig, et barn som er lydig, har respekt, som gjør det, på skolen så er de gode karakterer, eller de har god oppførsel på skolen, det barnet blir lydig i ditt hjerte. Amen. For Gud på samme måte er man. Hvorfor sier Gud at vi skal ta tid til bønn? Amen. Amen. La meg ta et eksempel som har fått. For i denne verden så møter vi mye. Vi møter ulike typer sykdom. Når du er en forelder, og du har et barn som er syk, du prøver alle mulige måter for at de skal få den behandlingen, og når den barnet blir frisk, Amen, så får de en god helse. På samme måte er det Gud må behandle oss til det kommer til det nivået der vi er blitt sterke. Amen. Der vi kan stå og ikke lenger slåss med sykdom. Fordi det kommer en tid. Vi snakker med ungdommene om dette her på torsdagen. Fordi som ungdommer. Men jeg sa det samme gjelder over voksne også. Hver eneste hvor hvilket nivå eller andre de er som slåss med synden. Men vi er voksne.
Vi er modne. Og så gjør du ting når du vet at du gjør dem. Selv om kroppen også lurer oss veldig ofte. Amen. Men ofte så er det liksom, de ungdommene er styrt av alderen. De er ledet til alderen. Er det tidene de lever i? Sammen med at det er mye uvitende fordi de har gått modne. Men i alt dette så er djevelen imot. Men den gode kampen, hva er det? Den gode kampen er at de må slåss med å vite hva Gud vil av dem. Når vi vet hva Gud vil fra oss, da så kommer Gud og står sammen med oss. Fordi Gud ser hvordan vi slåss og hvordan vi slåss med å ikke gjøre det som kroppen leder oss til å gjøre. Vi hørte israelittene som var med moabittene og begynte å gjøre uttrykk med dem. Uttrykk det er alle disse ulike tingene som man gjør. Men så man er fortsatt på den reisen til å gå til himmelen. Amen. Priseren vår Jesus. Amen. Amen. Og det leder oss til å være lydige mot Gud. Men når du ser at når Gud sier at du bevarer deg og du ikke vil gjøre deg uren, Gud kommer og støtter deg og er med deg. Amen. Og når Gud kommer og er med deg, og det er en Gud som åpner opp dine øyne og du forstår synden. Det er en tid til å slåss, men det kommer også en tid der du vet godt hva du gjør, der du står rotfestet. Priseren vår Jesus. Vi så det på Paulus. Amen. Men var det sånn at Paulus det er en sted Paulus sa at han slåss med kommanderer til tre. Men de kom også til en tid der de ble sterke. De ble virkelig sterke. Som vi lærte, vi skal gå ut av barndom og vi skal bli modne. Da uansett hva som kom, så visste han om det var sånn. Og det er noen ganger Gud kan åpenbare ting på deg før det skjer med deg. Amen. Og det er til og med tid når Gud kan åpenbare det for deg. Når du står i det, så klarer du å bevare deg selv. Priseren vår Jesus. Det vi trenger for å stå rotfestet i troen, det er et ord som sier at mine tjenere har blitt til blendende flammer, mens englene er som vinden. Gud har gjort oss til som brannende flammer. Ingen kan ta på deg, men djevelen kommer til å søke deg med de ulike syndene. Men fordi ditt hjerte er forrett med Jesus hjerte. Amen. Og du kan se, du kan si Gud har sagt dette. Det som vi slåss etter å vite hva er det for noe, det er å vite hva Gud vil fra oss. Amen. Jeg trenger ikke å vite hva mennesker vil fra meg. Jeg trenger ikke å vite hva mennesker vil fra meg. Men først og fremst jeg vil vite hva Gud vil fra meg. Fordi om jeg lever det i det Gud vil fra meg, hvert eneste ord som Gud har sagt til meg, det skal fullføres av meg. Om jeg sannelig vandrer i det og holder meg til det, der er ledet av den hellige ånd og er støttet av Gud. Vet uten tvil at Gud skal være med meg, og han skal støtte meg. Og alle de andre kommer til å få velsignelse fra meg. Må vår Jesus være ære for det. Jeg ber dere, la oss be til Gud. La oss si ære til Gud. For den andre sjansen vi har fått, det tredje så er det å gå til himmelen. Amen. La oss ikke sløse bort den sjansen. Fordi Jesus er nær for oss. Det er en tid der det sier velsignet. Israelittene gikk til Kanaan som var i verden. De som gikk i Kanaan her i verden, hvis de ble til motstand,
Hvordan du som er på vei til himmelen hos far, og så kommer ikke dere til å stå imot deg. La meg si deg uten at du møter motstand, men han kommer til å seire deg, fordi vi står med en mektig mann. Denne mektige mann vi står med er Jesus Kristus, Jesus, når han er med oss, ingenting skal røre deg. Amen. Vi skal nå frem Guds menighet. Vi skal nå frem Jesus. Men det vi ber som det er å ha visdom. Amen. Det vi ber som er å gjøre våre kompetanser. Vi skal ikke bare la det leve som det vi vil. Amen. Men vi skal befale over kroppen vår. Fordi denne kroppen, det er et verktøy. Dette er bare et tempel. Tempelet til vår Gud. Amen. Jeg ber dere la oss stå opp og be til Herren. Vi skal bønnfalle vår Gud. Fordi vår Gud er en sann Gud. Vår Gud er en Gud som ikke lyver. Han har velsignet oss. Amen. Han har velsignet oss. Og Jesus skal ha velsignet oss. Men den første velsignelsen som gleder våre liv og gleder våre hjerter av at vi skal se Jesus Kristus. Og Jesus være takket. La oss be til ærens Gud. Amen. La oss bønnfalle han. For at det han har talt om oss, at vi skal se han, mine søsken, må Gud styrke oss i det. La oss be til Gud for at vi skal ha lydighet. Vi skal vandre i det Gud har sagt. Fordi akkurat som Balaam sa det, selv om han ikke fullførte det, han fullførte det oversiktlige Gud av det sagt, men han var villig til å gå med dem. Det var den feil han gjorde. La oss be Gud om styrke. For at alt det som Guds ord sier til oss, vi skal kunne fullføre det. Amen. Det er da vi kan se Gud. Fordi han er ikke mennesker som han lyver, og han er ikke mennesker for oss tilbake. Men det han har sagt for at jeg fullfører det. Mine søsken, de velsignelsene han har gjort klart for deg, og du står fast på din riktige plass. Det er ingenting som brinner døden kan kunne ta vekk din velsignelse. Det er ingen mektige som kan ta vekk din velsignelse fra deg. Må Gud din være takket. Det som Gud har sagt, alt han har sagt om deg, Guds venn, det kommer til å fullføres for deg. Om du står fast på din plass, la oss be til Gud, så at vi ikke går ut av plassen vår, slik de israelittene gikk ut av plassen deres, og de gikk til høyre og til venstre, og de gikk for å be seg for Baal, og de gikk for å be til avguder, og de hadde forlatt plassen der deres Gud var, og det tiltrukket forbannelse på dem. La oss bønnfalle vår Gud. Hvorfor er menigheten svak? Det er vår Gud som har blitt svak. Det kan ikke være. For vår Gud kommer aldri til å bli svak. La oss be til vår Gud. Fordi han er vår styrke. Fordi vi vil komme til et annet nivå. Vi vil komme til et annet nivå. Der vi beseirer synden og alt som ligger der. Amen. Der vi skiller oss fra kroppen. La oss be til vår Gud. Hver eneste ting Gud har sagt til oss, vi skal nå frem til det. Helt til vi når til løftet om vår fremtid eller våre evner. Og han skal gjøre det fordi han er Gud. Han skal fullføre det fordi han er Gud. Ingenting er umulig for han, mine søsken. Når jeg snakker, så må du ta deg tid til å be. Du vet det som er vanskelig for deg. Du vet det som er bursdag for deg. Du vet hvor mange ganger du har latt å vinne og overnatte hos deg. Og hvor blir det der de sidene som han har kommet for at du skal bomme på velsignelsen. Må Jesus for all sin ære. Påkall din Gud. For ingen kan forbanne de som Gud har velsignet. Hvorfor er det de tingene som tiltrekker forbannelse på deg? Hvorfor tar de tingene der ut av Guds herlighet for de velsignelsene Gud har gjort klar for deg? Amen. Herren er med oss. Herren er med oss. Hver velsignelse Gud har gjort klar for deg skal du få. Jo mer du utmyker ditt hjerte,
Mon Dieu, comment te bönfaller din Gud. När du är ärlig med din Gud och visar han dina svagheter. Men du är villig att gå ut av det. Akkurat som Bileam sa det. Allt det som Gud säger till mig. Det är det jag säger till dig. Jag kan inte se det som är forskjellig fra det Gud sier, enten om det er smått eller stort. Mine søsken må det til å lære deg, og det må du lære meg også. Fordi dagen i dag så er det ikke israelitter, men det er meg og deg. Dagen i dag er det ikke Bileam som er bestemt, men det er oss. Men det er vært utått at det finnes en Gud som er det før, og han som har sagt det, han skal gjøre det. Amen. Og det, du har når du ber Gud om, mine søsken, sier Gud, jeg for deg. Jeg kommer for å skille meg fra alt det som tiltaker jeg har kommet for å skille fra meg. Det som gjør at jeg ble svag. Jeg har kommet for å skille fra meg. Det som gjør at jeg begynner meg på amen og amen. Som har gjort at jeg har tilbedt andre guder. Må vår Jesus få all sine ære. Amen. Jeg vil ha en velsignelse for deg, Herre. Jeg vil være styrket i deg helt til den dagen. Da de sier velsignet være han som kommer i Herrens navn. For da kommer du å hente menighet. Blant den menigheten du har til å eie også. Jesus, blant den menigheten du har til å eie, jeg er del av det. Fordi jeg er framfor deg, Herre. I Jesu Kristi navn. La oss be til vår Gud. Takk for. Takk, Herre. Takk, hellig og rettferdig Gud. Vi takker deg for ditt ord. Herre, ditt ord sier til oss at vår Gud står ved sitt ord for å fullføre det. Fordi du ikke er menneske at du lyver. Eller menneske at du går tilbake. Fordi alt du sier så fullfører. Herre, vi er framfor ditt ord. Vi ydmyker våre hjerter framfor deg. Vi kommer for å bønnfalle deg. Jesu Kristi navn. Herre, gjør godt mot oss i denne bønnetiden. Muri kino gaje gucisha imitima yacu n'imibiri yacu muri kino gaje kwiyambura imibiri yacu itubanya imibiri yacu itunaniza imibiri yacu itunaniza kugenda mu byagezo byawe no gushitsa ikijambo ryawe tugirirwa umuntu imbere y'inyoga za muvyeyi n'izina ry'umwami wa Yesu Kristo kaze maracu dushigikire mwawe kaze udushoboze muvyeyi kuko agakiza kukuri Imana yacu gaturuka iwawe kandi maracu by'ukuri waraduheza waduhaye Kristo Yesu mwana wawe aradutira ku musaraba kugira ngo umwizera wese ntazokugwe n'isoni umwizera wese ntaze atsindwe n'urubanza icyo gituma data we turajya kureba imibiri yacu itsindwe imibiri yacu ineshwe n'izina ry'umwami wacu Yesu Kristo ego data turakwinginga utwemere ubugingo bwacu bwubakwe utwemere agakiza kacu kubakwe Mana yacu amazu yacu mwana ntabisaka amazu yacu Kristo Yesu aba amazu yuzuye abamo ibikoresho byiza cyane uguhesheje icyubahiro Kristo Yesu abo turi ishengero wishimiye kugira ngo tube na Kristo wishimiye tube n'abantu baguhesheje icyubahiro bamwe babanyina unezerewe udata wera bamwe atawushaka kuvuma bawahezayiye ko turi hanga ryahezayiwe turi hanga ryahezayiwe Imana nawe ushobora kutuvuma mwana nawe ushobora kutuvura ko nicyo tuvuga data wera Fordi du er med oss, Herre. Det er derfor vi bønnfaller deg. Gjør godt mot oss, Herre. Gjør godt mot oss, Herre. Velkommen å bygge oss opp. Velkommen å bygge oss opp. Velkommen å bygge oss opp. Skal være fra Jesu Kristi navn. Og våre frukter vokser der Jesu Kristi navn. Han åpenbarer deg. De som åpenbarer
Forbedre skal du åpenbare deg for. Forkynner deg må du opp deres frukter. Vi ber om ny salvelse i Jesu Kristi navn. Vi ber om ny gave i Jesu Kristi navn. Vi ber om Guds visdom i Jesu Kristi navn. Vi ber om vi ber om utvikling. Vi ber om tålmodighet. Herre i himmelen, må du være tatt. Må du være tatt. Du som allmektig. Herre, må du vise oss hjelp oss til alltid være lydig mot deg. Herre, vi ber til deg. Herre, tiden som ligger foran oss, må du være med oss på vår. Må du styrke oss, hjelp oss å stå godt. Hjelp oss å stå godt i det Jesus. Vi ærer ditt navn, Herre. Bevar oss for å gå fra deg. Bevar oss så ikke gå på urettferdighet. Bevar oss så vi ikke faller fra din gode vei, Herre. Den smale veien. Det er der vi skal bli formet på. For at vi skal fortsette å lyse. Fordi du har elsket oss. Herre himmel, må du være takkelig for at du gjør det og gjør det for oss. Gjør det for hele din menighet. Og gjør det for alle de som følger med deg selv. For at hver eneste skal kunne stå i sitt kamp. For at være med deg Jesus. Uten å gjøre seg unødvendig. Herre, må du være takket for at du hører og gjør det for oss. Og Herre, vi bønnfaller deg. Hele din menighet legger din fram for deg. Herre, det kan være folk som er syke. Herre, er mer deg. Rett ut din hånd som ikke kan stanse. Gjør dine under Jesus Kristus. Gi ditt blad, din komme for oss. Det skal dere være eneste ærens Gud. De som er i denne menighet, må dere kunne komme, Herre. Som følger med på leisen. Herre, må du nå frem til de år. Hver eneste må du gjøre det, Herre. Vi forbanner alle sykdommer i Jesu Kristi navn. Vi forbanner alle sykdommer i Jesu Kristi navn. Herre, vi ber deg om at du skal gjøre det. Rett ut dine hånd som er på og rør hver eneste syk. Og den helbredelse fra oss til hverandre. Der våre sykdommer slutt på skal være på din menighet i Jesu Kristi navn. Herre, vi ber for hverandre. For de som har det byrkesdag. Velkommen å gå for oss. Velkommen å være et svar. Velkommen å der er djevnen alltid har vært med å gjøre din menighet. Alle som er sånn, må du stå opp og slåss for dem. De som har mistet fred, Herre, gi dem tilbake til fred. De som har mistet glede, Jesus, fyll dem med gleden. De har kommet med hjertet, de søker svar. I Jesu Kristi navn. Gjør det ingenting er umulig. Jesus, ingenting er umulig for deg. Da hele din menighet får en velsignelse fra deg. Og din nåde og miskunn være med dem. Og din fred og frelse være på din menighet. Hellig Gud, må du være takkelig for at du hører og gjør det for oss. Herre, jeg bønnfaller deg tillat meg å vise menighet i Far, i Sønnen, i Den hellige ånd. Herrens godhet være med denne menighet i Jesu Kristi navn. Beskyttelse og din gode hånd, Herre, og nåde og miskunn, Herre, være med hele din menighet. Herre i himmel, jord, må du være takket. Fred, ikke gis av mennesker eller av ting, og glede, Jesus, som ikke gis av mennesker eller av ting, men det er du som er skylden. La det være i denne menighet. Herre, må du være takket for at du hører det og gjør det for oss. Herre, vi har med til å velsigne dem, og alle som følger med på leisendingen. Og vi ber om at alle som har blitt rammet av koronaviruset, må du vise din miskunn for dem, må du helbrede dem, må du velsigne dette landet, og velsigne hele verden, Herre. Må du være takket, Herre. I Jesu navn ber vi og takker. Amen.